Prinsesse, hvor er du? Det er veldig skummelt her. Det er ikke noe morsomt. Ja, nå vet vi i hvert fall hvor prinsesse er. Men hvor er... Drage! DreamWorks Pictures inviterer deg til et eventyrland. Hei! Nei! Dau, dame! Ned fra bordet! Ja, men hvor skal vi gjøre det da? Senga er opptatt. Hva er det? Hvor en uvanlig helt. Ah! Du burde kjøre av tyggestellen også, for den ånden din, den stinker! Redder en vakker prinsesse. Drepte du ikke dragen? Jeg har det på lista mi! Fra en ond hersker. Drit og dra! Med hjelp fra sin trofaste følgesvenn. Oh, dette blir gøy. Vi kan være opp så sent vi vil, vi kan juge litt sammen, og i morgen tidlig så lager jeg vafler. I år er det ett navn som står for spenning. Du er ikke helt som jeg hadde forestilt meg. Eventyr. Angrip ham! Når dette er over, så kommer jeg til å trenge noen tunge terapitimer. Og ikke minst... Ikke se ned. Sjekk! Jeg ser ned! Romantikk. Du, man oppfører seg ikke sånn overfor en prinsesse. Hun er jo like fæl som deg, jo. Kom igjen! Du har en pil i rumpa! Og det navnet er... Shrek. Takk skal dere ha! Jeg er her til torsdag! Å leve lykkelig alle sine dager vil aldri bli det samme igjen. Du elsker den dama, ikke sant? Ja. Vil du holde henne? Ja. Vil du glede henne? Ja! Then you get to try a little tenderness! Med norsk tale av blant andre Asgeir Borgermoen og Thomas Gjertsen. Shrek. Wow! Det må vi gjøre en gang til. Nei! Nei!